Talks a lot. God aften. Vi vil egentlig bare begynne med å først takke Lars for det vanvittige engasjementet han har satt I gang. Jeg var I Spania forrige uke, da vi fant ut at nå var det på tide å gjøre noe, og Lars satte I gang. Applaus! Så vil jeg bare si, jeg en fundamentalist, en menneskerettighetsfundamentalist. Det en av de viktigste fundamentene I menneskerettighetene, det retten til å være den du Altså, rett til å leve trygt med den legningen du har. Rett til å leve trygt med det kjønnet du har. Rett til å leve trygt med den huden du har. Og ikke minst rett til å leve trygt med den troen du har. Dette her universelle rettigheter, og man skal ikke behøve å utsettes for hat på bakgrunn av sånn som denne. Rundt om I verden I dag, så det krefter som utfordrer disse rettighetene. I Paris, Irak og Syrien, ikke minst. Men også I Dresden, og nå forrige mandag, da I underkant av 200 mennesker vandret et par runder rundt Oslo Rådhus for å nøre opp under mistro, mistenksomhet og frykt. Sånn vil jeg ikke ha det. I verdenssammenheng så Lillehammer en fredelig og vakker liten plass. Det ser vi her nå. Konfliktnivå I Lillehammer, det lavere enn de fleste andre steder, faktisk. Og det gjør meg så utrolig glad og stolt å kunne si at jeg bor I Lillehammer. Se bare her. Nå. Den markeringen her viser det akkurat dette her jeg stolt av. Og vi sender altså et signal, folkens. Et viktig signal til omverden, bare ved å være her. At her I Lillehammer, så tar vi faktisk vare på hverandre. Det mye viktigere å løfte hverandre når man har gjort noe bra, fremfor å lete med lupe etter uenigheter og konflikt. Jeg vil gjerne dra fram to stykker som har bevist noe veldig for meg I hvert fall. Faten Mahdi al-Husseini og Tiesen al-Obeide I Oslo, som I høst tok initiativ til en stor markering mot hat og ekstremisme. To unge mennesker reiste seg sammen opp mot ekstremismen. Og de ganske ulike. Faten, hun shia. Tiesen, han sunni. Vi vet kanskje ikke hvor store forskjeller det kanskje også der. Men det faktisk det. Men det brydde seg ikke noen. De stilte seg opp sammen og fikk til en kjempemarkering. Og det to viktige stemmer, og derfor sier jeg det. Jeg vil løfte dem. Jeg ikke nødvendigvis enig I alt de sier. Overhovedet ikke. Ikke enig I alt de gjør. Og ikke enig I alt de mener. Jeg for eksempel kunne aldri falt meg inn og gått med hijab. Men forskjellene, det nettopp det som driver fram dynamikken I et samfunn. Derfor så skal vi ikke gjøre som Hege Storhaug I Human Rights Service. Eller som Max Hermansen I Pegida. Og bygge to separate rom. Ett for oss, og ett for de andre. Vi bygger heller en diger ballsal for oss alle.
Vi må anerkjenne hverandre og den verdien våre medmennesker har. Og Faten og Diesen, de møter daglig kritikk fordi de ikke er nøyaktig som oss. Jeg beklager ordbruken svært, men jeg må bare si det. Det driter jeg i. De har gjort mer for samhold i alle mangfold enn svært mange andre. Og det er to mennesker jeg virkelig beundrer for deres mot. Vi ønsker ikke mistro og frykt. Vi er bedre enn det vi. Mye bedre. La noen naboen få gå til det gudshuset han vil da. Uten at vi gjemmer oss bak gardinene og skuler. Kjøp han ma. Nå er han på vei. La noen folk kle seg akkurat som de vil. Enten det er rosa skidress, hanekam eller hijab. Hva gjør det? Jeg liker at vi er forskjellige. Jeg vil ikke være som alle andre. Jeg vil være forskjellig. Jeg vil at alle skal være forskjellige. Ta vare på hverandre. Tusen takk.